Hei folkens, og hjertelig velkommen. Ja, som det står i titelen så har jeg vært ute for en liten ulykke. Jeg publiserte dette innlegget på Instagram på søndag morgen og forklarte at jeg har slått hodet mitt veldig kraftig. Jeg skrev også at det kunne hende at jeg hadde fått en liten hjernerystelse og at jeg kom til å ta meg et par dager vekk fra sosiale medier fordi jeg hadde så vondt i huet. Det har nå gått noen dager. I dag så er det onsdag. Så det har gått 4 dager siden dette her skjedde. Jeg forklarte ikke på Instagram hva det var som hadde skjedd, bortsett fra at jeg hadde slått hodet mitt, og det er utrolig mange som har spurt. Jeg regna med det når jeg skrev innlegget, men var ikke helt ved mitt fulle fem, om det er det man kan si. Så jeg orka ikke på en måte å forklare det da. Jeg vil bare først og fremst takke alle sammen på Instagram som har sendt meg så ufattelig mye kjærlighet. Bildet på Instagram har nesten fått 15 000 likes. Jeg har aldri fått så mye likes i hele mitt liv, og det var så mye støtte i kommentarene. Og for det så er jeg evig takknemlig. Før vi starter så vil jeg også bare si en tusen hjertelig takk til Isabel, Victor og Fredrik som var med meg så å si hele kvelden, og som gjorde ting litt lettere for meg. Jeg har verdens beste venner, og jeg bryr meg veldig, veldig masse om dere. Men jeg kan jo fortelle hva som har skjedd. Det var jo på byen som det var noen som skrev. Jeg kjente jeg ble litt lei meg når det var noen som skrev «Fylla, når man ligger der med en mulig, ganske farlig hodeskade. Jeg visste jo ingenting da jeg lå der, og hva det var som hadde skjedd. Og det gjorde heller ikke dere når dere kommenterte det dere gjorde. Jeg husker veldig lite av akkurat dette øyeblikket, men jeg har blitt gjenfortalt av Isabel. Vi var på byen. Jeg var faktisk ikke så veldig full. Det er det ganske mange som også har skrevet, at du må slutte å drikke. Og jeg er bare sånn, kan man ta det når man har blitt frisk igjen? Fordi at når man ligger der og har det helt dritvondt, og jeg med helseangst, Jeg blir så lei meg, fordi ja, I know, men jeg trenger ikke å høre dette nå, på en måte. Men vi var på byen, hadde det kjempegøy. Det som er, på enkelte utesteder så er det jo veldig mye vann og øl, og men det var glatt, og jeg har aldri skadet meg på fylla før. Jeg er ganske flink. Jeg blir sjelden så rusa at jeg ikke har kontroll på hvor jeg er. Jeg blacker sjelden ut, og jeg har som regel kontroll hele tiden. Det hadde jeg ikke denne gangen. Vi står og danser. Altså, jeg husker ikke at jeg falt, men jeg husker at jeg slo hodet. Eller jeg husker ikke at jeg slo hodet, men jeg husker at jeg på en måte 2 sekunder rett etterpå hadde helt forferdelig vondt på den siden her. Øret mitt ble helt... Det gjør så vondt. Jeg var så hoven og så rød og så lilla, og, ikke sant? Men jeg husker på en måte at jeg fikk utrolig hodebank på ene siden, på høyre siden av hodet. Og så husker jeg at det kom en sånn lyd i øret mitt sånn utrolig høyt, og at jeg ble supervarm. Jeg husker også at jeg ble litt svimmel, men jeg tenkte ikke noe videre på det, fordi at når jeg blir livredd for en ting, så later jeg som at det ikke er der, og så bare fortsetter jeg. Fordi det fikk jeg høre fra Isabel også, at herregud, du bare fortsatte å danse, du er rett etterpå. Fordi hun sa sånn, ok, nå må vi dra på legevakta. Det der så jeg at jeg hadde sklidd og slått hodet rett i en benk. Og hun maste at vi måtte på legevakta. Jeg bare, nei, det går så fint. Så hun hadde spurt bartenderen om jeg kunne få vann og isbiter. Jeg husker at jeg holdt en isbit i hånda, at jeg tok den på øret, fordi øret mitt var så vondt. Men jeg husker ikke hvem det var som var rundt. Jeg husker at vi var utenfor utestedet, og så at vi skulle sette oss inn i en taxi. Jeg ville ikke det, jeg ville bare inn og fortsette å danse og ha det gøy. Men jeg husker at Isabel og Victor også var med i taxien, sa det at det er greit å bare få sjekket det opp. Ja, ok. Jeg ble så stresset på den taxituren til legevakta, fordi at Isabel, hun kan overdramatisere litt. Let's be honest. Du må kjappe deg til legevakta, venninna mi har slått hodet sitt skikkelig. Og da begynte jeg å bli skikkelig redd. Jeg bare, åh, fuck det, det skjer faktisk. Nå må jeg på legevakta, nå er det et eller annet her som ikke stemmer. Jeg begynner å få litt vondt, ikke sant? Føler jeg noe her? Nå har jeg en svulst. Altså, det var jo everything på en gang. Stakkars taxisjåføren, han bare, prøver da! Vi hopper ut av taxien så fort vi er fremme, og så går vi til utgangen der. Der står det en dame med munnbind. Det er jo veldig strengt nå på grunn av korona og alt det der, og i hvert fall spesielt på legevakta. Så når vi går opp der, så er det jeg, Victor og Isabel, og Isabel holder jo meg i armen og drar meg mot, sånn at det blir automatisk hun som blir med meg inn, for jeg fikk bare lov til å ha med meg igjen. Skulle ønske også Victor kunne bli med. Men vi går inn, og da kommer vi bort til en sånn skranke. Jeg setter meg på en stol, Isabel blir med inn, hun begynner å fortelle hva som har skjedd, og så sier han, legen bare sånn, ja, kanskje hun skal forklare selv, og det husker jeg Isabel sa til meg senere, men det er sikkert fordi at de vil høre og se
om jeg klarer å snakke selv da. Jeg klarte det, det var ikke noe problem. Jeg sa hvor gammel jeg var, hvor jeg var født, nummeret mitt, liksom sånne ting. Det var ikke noe sånn tegn på noe sånn der. Men jeg gråt mye, jeg gråt, og jeg var livredd. Jeg fikk angst om igjen, anfall, om igjen. Og jeg var jo så redd. Så setter vi oss på venterommet der, til jeg skal bli ropt opp av en lege. Plutselig så ser jeg da at Victor står på andre siden av, eller han står utenfor, på en sånn liten stein, og der sitter han. Og da begynner jeg å grine enda mer, for jeg bare, gå hjem, ikke sitt her og vent, bare dra hjem, for at jeg føler meg i veien, og jeg vil ikke at vennene mine skal sitte og vente. Jeg vil at han skal ut igjen, klokka var bare 2 eller noe sånt, jeg vil at han skal gå ut igjen på byen og ha det gøy. Så jeg ringer han og bare, kom igjen, dra hjem, nå drar du. Og så etter 10 minutter så får jeg han til å dra. Og så blir vi ropt opp. Jeg spør lege om jeg kan ha med Isabel inn, det får jeg ikke lov til, og da blir jeg plutselig enda mer redd. Jeg hater lege, sykehus, everything, det er det verste jeg vet. Og så når vi kommer inn på rommet her, så blir jeg bedt om å legge meg ned i en sånn her seng. Og så kommer det inn en kjempehyggelig damelege som bare, hvor mange fingre holder jeg opp? Spurte om jeg var kvalm, om jeg hadde spydd. Det hadde jeg ikke gjort, for det er veldig typisk for en hjernerystelse at man spyr mye, at man er svimmel og vondt i hodet og sånn. Men det hadde ikke jeg gjort. Og så skal hun ta en sånn test på meg, hvor man tar en sånn klype på fingeren for å måle oksygen, heter det. De skulle ta pulsen min nå da. Og da, for det var en hjelpepleier der, og hun legen. Og så tok de det og bare, vi må prøve igjen senere, du har alt for mye. Jeg bare, sorry, jeg sliter med helseangst. Ja, ok, men da kommer vi kommer tilbake om en halvtime, et eller annet sånt. Så lå jeg der inne da, en halvtime alene, om det kom noen lege mellom, husker jeg ikke. Men så kommer det inn en mannlig lege, også utrolig hyggelig. Hei Nelly, hei, sto veldig over meg, prøvde å få, kan du se meg i øynene? Hei Nelly, hei, og jeg bare, jeg satt jo sånn, altså jeg var så redd og så ødelagt, og det var, altså, og så husker jeg ikke om han tok noen tester eller hva han gjorde, men han sier det at han klemmer litt. Jo, hun dama, hun klemte på meg bak i nakken, og så sier hun, får du vondt? Og så sa jeg ja. Og da, etter det, det var da hun gikk ut, og så kom det inn en annen lege. Han var radiograf. Det er de som... Ja, hvordan var det? Radiolog er de som tar CT og sånn av hodet, mens radiograf... Ja. I don't know. Han hadde i hvert fall noe med sånn nakkegreier å gjøre. Og han og presset, er det vondt der? Jeg bare, ja, det er vondt der, ikke sant? Og når han bare sånn, ok, vi må ha en nakkekrage på deg. Og når han sier det... Vi har grinnet enda mer. Han bare, jeg har hørt at du har angst. Ro helt ned, da vil du ha venninna di her. Ja! Så det var altså... Herregud. Men who can blame me? Og så kommer Isabel inn, og jeg holder henne i hånda, bare... Ikke sant? Der ligger jeg jo, og altså... Jeg hadde så anfall at for de som kjenner seg igjen i det, så vet man at man strammer kjeven så mye, så munnen min snurper seg inn, og hånda mi, den lå sånn, for jeg stramma kroppen så sykt, at når jeg slapp av med hånda opp på magen, så lå den sånn. Og så prøver han å få opp meg denne nakkekragen. Også for de som vet hvordan det er å ha angst, det er at når du får noe presset opp mot adamseplet, det er ikke det at det er deilig, det er ikke det at hvem som helst synes at det er deilig i utgangspunktet. Når du ligger der og føler at du dør fordi at det er så lite oksygen i halsen din, det er jo ikke det, men du tror det er det, så vil du i hvert fall dø når du får noe stramt opp der, ikke sant? Og jeg bare og bare reiv den av, ikke sant? Jeg bare, ok, du skal få, så fikk jeg en halvtime med Isabel alene, og vi snakket litt, og hun er veldig sånn, hun er veldig flink til å roe meg ned, fordi hun sier og gjør så mye dumme ting med vilje for at jeg skal begynne å le, og ja, nå husker jeg ikke helt hva hun sa, men jeg ble mye roligere i hvert fall. Og så kommer han legen inn igjen, og bare sånn, ja, skal vi prøve å få på deg nakkekrage? Og jeg bare, ok. Og så var det veldig, veldig ekkelt i starten, men han legen sto der med meg hele tiden, og jeg på en måte holdt litt sånn, ok, ja. Så jeg roet meg ned, og så gikk det bedre. Jeg bare, du er så flink, og ikke sant, alle disse legene snakket til meg som om jeg er 3 år gammel, og det synes jeg er veldig fint. Jeg elsker det, for da føler jeg meg så trygg, og jeg liker at de, altså, det husker jeg når jeg hadde kyssesyken og var på sykehus, så var det at det var så deilig å være på sykehus, fordi at folk er så utrolig snille med deg, og det føles så godt. Så drar legen, jeg og Isabel ligger der en stund, og så må jeg plutselig på do. Innimellom alle disse legene her, så er det en sånn student-lærling-lege-sykepleier-ting. Veldig hyggelig ung jente, som titter innom meg. Hei, hei, ja, hvordan går det? Veldig sånn. Ja, og så sier jeg sånn, jeg må så jævlig på noe, sier jeg, ikke sant, jeg må så tisse. Så sier hun at hun skal hente et bekken, spissbekken, og jeg bare sånn, ok. What? Og så sier hun sånn, ja, det som er prosedyren er at når du først får på deg nakkekraget, da må du ligge i ro. Så da må du ha et bekken
som du må tisse i. Altså det ser ut som en liten potte som skulle, ikke sant? Og jeg bare sånn, nei. Jeg var nettopp på do før jeg kom inn her. Det er ikke noe problem, ikke sant? Så begynner å stresse sånn, det er, jeg skal ikke ha noe, nei. Og så går hun og henter dette her, og jeg bare sånn, nei. Det ser ut som en sånn svært blad, med en sånn bladskål. Og jeg bare sånn, åh, nå holder jeg på å tisse, nå tisser jeg snart til senga, sa jeg, og så bare, bare, ja, men jeg skal hjelpe deg, hjelpe meg. Så begynte hun å kle av meg, jeg bare, nei, det skal ikke skje. Og jeg, altså, det var så nedverdigende, og jeg bare, æsj, følte meg nesten voldtatt. Det var så ekkelt. Og hun presset under den, under rumpa mi, ikke sant? Jeg bare, nei, tisser jeg nå, så sklir det mellom rumpa, jeg vil gå tiss på ryggen, ikke sant? Jeg var helt, jeg bare, nei. Og jeg prøvde å tisse, men det gikk ikke. Og jeg gråt. Det her går jo faen ikke, det går ikke. Så tar hun med seg den jævla spisspotta ut, og så kommer hun inn igjen, og så bare sånn, ok, nå har jeg fått godkjennelse fra lege, du kan få sitte do. Og bare, ah, thank you. Da kommer hun inn med en sånn rullestol ting, med en sånn potte i. Og jeg bare, ok, fair enough. Og så reiser jeg meg opp, og så står hun Isabelle der, og jeg bare sånn, privacy. Jeg vet at jeg er litt smålig handicappet nå, men gå ut. Isabelle bare, nei, jeg bare, gå ut! Nei! Det er sånn, ja, det er ikke noe stress å ha folk rundt meg når jeg går på do, men når du har den nakkekragen, og du har klær, altså du er naken nesten, altså det, ja, det var veldig nedverdigende, og jeg ville beholde min pride. Så de gikk ut, det var ikke en dør engang, det var sånn, sånn rullegardin-ting. I hvert fall, jeg fikk gått på do, det var veldig deilig. La meg inn i senga, og så kommer hun legen, en sånn sykepleierdama, hun kommer inn igjen da, og så tar hun denne potta ut fra doen, og så bare skvulper det, og jeg bare sånn, Isabelle bare, du mister noe der på gulvet! Og jeg bare, altså, ikke sant? Vi blir tilsammen på legevakta i sånn 4,5 timer. Etter hvert så kommer det inn en radiolog. Eller radiograf. Jeg må lære meg forskjellen. Og sier at nå skal vi ta en CT av hodet ditt. Og jeg begynner jo å grine mer, og får jo enda mer angst. Jeg har aldri tatt noe CT, jeg visste ikke hva det var for noen gang. Jeg bare, ok. Og så kommer de inn til lege og to stykker, og så triller de meg inn på et annet rom. Jeg bare, kan Isabelle være med? Og de bare, nei. Jeg bare, ikke sant. Og så kjører vi inn på et eget sånt rom, hvor det er en svær jævla donut, typ. En tjukk donut og en sånn benk som jeg skulle ligge på. Det er viktig at du ligger helt i ro. Og jeg ba, ja, det går fint, det skal jeg klare, ikke sant? Og så la jeg meg inne der og så sånn. Men jeg lå i ro med hodet, og jeg lå der inne kanskje 4-5 minutter, for det husker jeg han radiologen sa til meg sånn, ja, det tar sånn 5 minutter. 5 minutter? Skal jeg ligge inne her i 5 minutter? Ikke sant? Ja, men det går mye fortere enn du tror. Det gikk overraskende bra. Det lukta litt spesielt inni der, selv om det bare var et hull tvers igjennom. Det var ikke noe rom, liksom. Og så kjører den senga ut igjen fra den donuten. Du bare, åh, så flink du var, og jeg bare sånn. Og så begynner jeg, fordi inni den donuten her, så roer jeg meg ned veldig. Så på vei ut igjen, så begynte jeg å tulle litt, og så sier jeg til han, radiologen, sånn, du, er det ikke jævlig kjipt å være så ung, og så må du jobbe så sent på lørdag? Ja, nei. Jeg har gode penger, vet du. Jeg bare sånn, åja. Ok, er det derfor du jobber? Er det derfor du jobber her, eller? Jeg bare, nei, jeg liker jo å hjelpe mennesker. Jeg bare, ja, ok. Jeg skjønte jo at ikke det var det, men jeg begynte å tulle. Og det gjør jeg noen ganger når jeg er litt sånn flau. Litt som Chandler i Friends. Triller seg inn igjen, og så da blir jeg liggende i 1,5 timer, før vi får noe svar da. Men på denne 1,5 timen, så er det sånn, Isabelle, jeg hadde så lyst til å slå, deg. For hun var jo sånn, siste gang jeg var her, så fikk jeg brødskive med leverpostei. Jeg er så sulten. Kan ikke du si at du er sulten, for da kommer de i hvert fall med mat. Jeg bare, nei, men jeg er ikke sulten, og jeg orket jo ikke å skrike, jeg hadde så lite energi, og jeg bare, ja, jeg får begynne, og så begynte hun å kødde mye. Jeg har noen videoer her jeg kan vise dere. Så jeg tenkte å begynne å telle fliser på veggen. Skal vi se. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, dette tar uansett 100 år. Jeg ser deg ikke fordi jeg har hodet rett opp. Jeg har skadet meg, altså. Og jeg ville bare ha sex i kveld, Beate. Og så ligger jeg her i stedet. Det er skikkelig urettferdig.
Håper det går bra med deg. Isabel bare ler av meg. Oppdra datteren din. Jeg på sykehuset. Litt bedre. Langt på natt med deg. Du må fremdeles oppdra henne bedre, for hun ler av meg. Det skikkelig dårlig gjort. Du ler av deg selv. Ja, men jeg kan le av meg selv. Du, lo jeg i stad da det var helt krise. Nei, men nå ler du. Ja, det fordi nå har vi det bra. Jeg har det ikke bra. Se, hun ler. Ja. Lager, nei, men jeg ler sånn at hun blir i bedre humør. Lagre den der. Så tiden gikk absolutt mye fortere enn Isabel var der, selv om hun er, selv om jeg blir ganske flau. Jeg blir flau sjeldent over venner, men av Isabel så kan jeg bli ganske flau. Og så plutselig så presterer hun å si, hvis det tar litt lengre tid nå, så får hun vel en roomie med her, eller? Og jeg bare sånn, unnskyld. Når klokka begynner å nærme seg 5, så kommer det en lege inn, og så sier hun at vi har gode nyheter. Du har vært veldig heldig. Vi har ikke funnet noe kraftig hjerneskade. Du hadde litt fra før. De hadde ikke funnet noe tegn, og det er jeg veldig glad for. For da, nå vet jeg at jeg ikke har svulst på hjernen, noe jeg er redd for hele tiden. Teit går ut og uroer seg for det der, men ja. Hadde ikke noe sprekk i skallen. Og så sier Isabel sånn, ja, men fant dere noe hjernerystelse? Nei, vi har ikke funnet noe kraftig hjernerystelse, men det kan hende at du har en liten en, sa hun. Og jeg er bare sånn, ok. Så jeg trenger den her, tok den av meg, den nakkegreia med en gang. Og så får jeg med et sånt skriv, hvor det står sånn, til deg som har fått hjernerystelse, bla bla bla. På denne ventetiden, så får jeg jo vite sånn her, eller så sier jeg til Isabel sånn, ja, jeg må ringe Fredrik, for jeg må høre om han er hjemme, fordi jeg fikk vite at jeg kan ikke sove alene. Isabel bare, nei, jeg sender en melding. Så jeg bare, nei, men jeg må ringe, få mobilen. Så da fikk jeg vite at Victor og Fredrik har sittet ute i flere timer inne og ventet. Og da ble jeg jo enda mer stresset gjennom hele det oppholdet. Det var jo... Ja? Ja, hei. Hei. Jeg skulle bare høre deg, Nelly. Ja. Har du fortalt dem at jeg stod utenfor og ventet av en helg? Husk at jeg stod i baris i regnet. Du stod i baris? Ja, for... ja, ok. Ja. Ok, ha det! Gud. I hvert fall, jeg fikk vite at de to hadde sittet der ute i flere timer, og da ble jeg bare enda mer stresset. Så en halvtime før jeg dro, så bare be de om å dra. Så de dro til Victor, og så når jeg er ferdig, eller på vei ute, klokka 5:30 eller noe, så ringer jeg Victor, og så sier jeg sånn, jeg har hørt at dere har sittet utenfor, herregud, tusen takk, det her... Jeg gråter enda mer. Jeg griner jo bare å tenke på det. At jeg har så gode venner som er villige til å gjøre det for meg. Og så sier Isabel sånn, men herregud, du hadde gjort det for oss. Så sier jeg ja, men jeg forventer ikke den samme tilbake da. Av en eller annen grunn. Men i hvert fall så sier han sånn, ja, men kom hit og sov her, for du skal jo ikke sove alene. Så sier jeg, nei, men det går fint, det går bra. Så drar Isabel hjem i taxi til katten sin, som trenger oppmerksomhet. Og så tok jeg taxi hjem, og så sov jeg så dårlig. Fordi jeg måtte vekke meg selv hver eneste time. I 12 timer. Og de siste dagene så har jeg hatt, altså at jeg ikke har vært blå i halve ansiktet, det klarer jeg ikke å forstå, fordi jeg har nå, i dag, onsdag, når det er 4 dager etterpå, så er det bare ytterst her sånn, på kjevebeinet, er det det heter? Det er veldig, veldig ømt. Jeg har for første gang i natt klart å ligge på høyre side, fordi øret mitt er helt ødelagt. Jeg har fremdeles noe greier inni her, jeg vet ikke hva det er. Ja, det er veldig, veldig ømt, og jeg var også for første gang i dag ute og gikk litt sammen med Markus, og jeg merker at jeg har veldig lite energi, jeg blir fort svimmel, og jeg får fort vondt i hodet hvis jeg ser på TV. Man skal egentlig ikke se på TV og sånn, men så sier jeg sånn, ja, men det er sikkert ikke en hjernerystelse, ikke sant? Jeg blir jo helt sånn. Men jeg får veldig fort vondt i hodet. Jeg er ikke svimmel hvis jeg sitter i ro, men hvis jeg går så kan blikket liksom henge seg litt fast og sånt da. Sliter ikke noe særlig med hodepine, men jeg har jo blåmerker, altså jeg har så mye blåmerker. Men jeg har det mye, mye bedre i dag. Bra nok til å kunne lage video til dere da. Så det her har vært en... Det har vært en liten reise. Jeg er så enormt takknemlig for at jeg ikke fikk noe hakk i hodet, eller at jeg måtte sy, eller et eller annet sånt. Jeg var utrolig heldig, og nå begynner jeg å tro på en Gud. Så det var litt sånn, nå må du skjerpe deg. Mamma bare, ja, du må kanskje slutte å begynne å drikke så mye. Så sier jeg, vet du hva, jeg har faktisk ikke drukket på sånn 3 uker eller noe. Ja, det her var første gangen jeg drakk. Jeg drakk en uke eller noe før jeg skulle flytte, og nå har vi bodd her i 2 uker. Sånn at det var godt å bare ta seg en, og jeg var faktisk ikke så full heller. Alt kan skje, jeg sklei, var veldig uheldig. Ellers så er det farfar som har blitt min skytsengel nå, som passer på meg. Men som sagt, så har jeg lyst til å takke dere så utrolig mye for all den støtten jeg har fått, og dere har sendt meg meldinger overalt, og det setter jeg veldig stor pris på. Jeg er
evig takknemlig for det. Og en stor, stor takk til Isabel som var med meg så mange timer og kjeda seg på det legekontoret. Og til Victor og Fredrik som visste at det kom til å ta lang tid, men som fremdeles satt ute og ventet. Jeg er så glad for at jeg har det i livet mitt, og jeg hadde lett gjort det samme tilbake. Ok, men der har dere storyen. Lærer man noe av dette? Vet ikke, kanskje bruker piggsko på byen? Hvis dere så hele videoen, gjerne kommenter et lilla hjerte i kommentarfeltet. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi om et par dager igjen. Love you. Ta vare på hverandre.